Stadig flere av oss har en slik en, og ved hjelp av smartphones får vi nå nyhetene rett i lomma. I gamle dager fikk vi servert nyhetene på papir ved frokostbordet. Og på kveldene fikk vi dem av Einar Lunde. 7 personer er pågrepet i Irland, mistenkt for å ha planlagt å drepe den svenske karikaturtegneren Lars. Men duppedingsene har endret nyhetshverdagen vår. Det siste vi nordmenn gjør før vi legger oss, det er å sjekke nyhetene på mobilen. Det første vi gjør når vi våkner er å ta ladekabelen ut av telefonen og sjekke ut hva vi har gått glipp av mens vi sov. Wow! Men i granskammen. Virkelige nyhetshunder sverger enda til papiravisa for virkelig å få en fordypet frokost. Men de fleste av oss, vi skummer heller gjennom forsider og overskrifter. Det er rart å tenke på, men når det gjelder nyheter, så blir papiraviser alt for gammelt nytt for meg. Leser vi andre nyheter enn tidligere, nå som ting går så fort? Hva gjør dette med oss? Hva gjør det med lesevanene våre, at vi har med oss nyhetene overalt? Bom, bom. Har vi egentlig tid til å lese de lange og viktige artiklene om krig og fred? Bom, bom. Men hva tror du dette gjør med oss, Einar? At alt nå går så fort? Tror du vi fortsatt leser de objektive og nøytrale nyhetene? Ja, det håper jeg da, virkelig. Ja. Det håper jeg. Men du, jeg lurer på en ting, ja. Er det slik at vi bare leser nyheter som gir oss positive følelser før vi sommer om kvelden, tror du? Det er jeg ikke sikker på, men kanskje vi kan snakke mer om det i morgen. Ok, jeg tar lyset. Ja. Natta, Martin. Natta, Einar.